Han også en nasjonal kulturskatt. Jeg tror vi alle sammen har gode minner med mange av sangene som Lillebjørn Nilsen har laget. Jeg bare nevner En gategutt, Tanta til Beate, Sangen om Å mot bro, En liten tass på Alexander Kiellands plass, Stilleste gutt på sovesal 1, og Ole Tveiten, og mer og mye, mye mer. Vi skal også senere i dag under den konserten synge Barn av regnbuen, som jo nettopp handler om mangfold og samhold. Og det skal vi gjøre sammen med Bjølsen og Sagene skolekor. Det gleder jeg meg veldig til å være med på. Takk til hele Oslos orkester, også Oslo Filharmonien, for også igjen å være her, selvfølgelig med utekonsert, men også for å være med på å hylle Lillebjørn Nilsen på den måten vi gjør i dag. For jeg tror at også alle i Oslo står bak han i dag, og også hedre han som vår egen Lillebjørn Nilsen og hele Norges nasjonale kulturskatt. Takk for meg, og ha en fantastisk konsert. Det ser helt fantastisk ut.
Det helt utrolig at så mange mennesker kan samles en søndag tidlig ettermiddag uten meter, uten vinterklær og for veldig mange vedkommende uten sko. Overturen til Leonard Bernsteins operette over den franske filosofen Voltaires satiriske fortelling om den troskyldige Candides opplevelser i krig, jordskjelv og kjærlighet setter i gang denne sommerkonserten i friluft, som endelig der den skal være igjen.